Hey guys, welcome back to my channel. I dag så filmer jeg med mobilen igjen fordi mitt kamerabatteri, nå er det det som liksom ikke fungerer. Nå har jeg vært uten kamera en måned, og det har vært på reparasjon. Når jeg får tilbake kamera da, så funker ikke laderen mer. Så det er klart at jeg skulle dra ut og finne kjøpe... Hva sa jeg nå egentlig? Jeg dro for å kjøpe lader, men de hadde akkurat solgt den siste laderen. Så da var det klart at jeg bare ventet til de har fått inn lader igjen, så det... Nei, fantastisk. Nå er jeg på hytta, som du ser. Det er tømmevegget bak meg og lever i løyve. Det er lørdag, og den min her kom ut på mandag. Jeg skulle egentlig filme en video med mamma i dag som skulle ut på mandag. Men så passet ikke det sånn supert, så da tenker jeg at jeg må finne en annen video som jeg kan la stå på mandag. Og så er det jo dritmange som har laget sånn apartment tour. Her er mitt hus. Jeg har laget en apartment, to apartment tours selv, tror jeg. Så tenker jeg at jeg kan lage en hyttetour. For det er ikke så mange som har laget, tror jeg. Jeg tror ikke jeg egentlig har sett noen hyttetours. Oh my god, hello, I'm in the back right there. Jeg prøver å være litt kreativ, så da tenker jeg at jeg kan prøve å gjøre det her. Jeg vet ikke helt hvordan jeg kommer til å gå hjem, men... I hvert fall, nå kommer det en hyttetour. Det er ikke rydda eller noe her da, men sånn kan det gå. Ta på meg disse slidesa her, og så kan jeg vise dere the outside. Her er døra. Det snør, det er ganske sjukt egentlig. Jeg har hytte på Gaustablikk, hvis noen lurte på det. Det er liksom sånn fjellhytte, sånn... Vinterhytte, egentlig. Det er så sykt fint når det er... Når det begynner å bli vinter, se på det her. Just take a fucking look at this beautiful. Jeg har ikke tatt på snø denne sesongen her. Nå har jeg det. Ja, ja. Det var ikke noe nytt. Det er som det pleier å være. I hvert fall... Ja, nå kommer jeg til å bli våt. I hvert fall... Her har hytta vår veldig dårlig filmet. Kanskje jeg må gå helt ned dit. Vet du hva? Jeg går ned helt dit. Jeg har ikke noe annet å gjøre, egentlig. Grunnen til at jeg filmer denne videoen her er fordi jeg kjeder meg litt. Har liksom fra... Ligget inne her i to døgn, og sånn seriøst, nesten jeg har vært ute en gang, og det var nå jeg var på butikken med pappa, liksom. Utover det så har jeg vært en innekatt de dagene her, og bare chillet, og det er deilig det, men nå så vil jeg bare litt ut, så da lager vi den videoen her. Her ser man kanskje litt bedre. Så det er da utvendig. Så nå tenker jeg at vi kan gå opp igjen. Ja, ja, det var jækla unødvendig da. Ja, ja, men pappa er i hvert fall på besøk hos en vennepar. Tenker jeg at da utnytt igjen var sjansen til å kunne... Filme litt på denne hytten. Så ja, jettebra. Da går vi rundt svingen her igjen. Og der har vi fått opp en sånn bod. Den er faktisk helt ny. Så her er den. Inni her er det jækla mye P-Max. Og det er deilig det. Og så er det bare sånn skiting og sånne ting som det da. Jeg ble faktisk genuint sliten av å gå ned den bakken. Gud, that is my life. Jo, så er jo da inngangspartiet her da. Her har vi en bod til. Her er det ikke så mye akkurat nå. Det er sånne skistøvler og sånne ting. That's that. Og så er jeg jo inne i selve hytta. Ja, det låser jeg, altså i tilfelle. Vet aldri også kanskje om Veronica Ordru får prøvd seg litt oppå her. Neida. Her er det et speil. Ja. Ja, det her er sånn det ser ut her. In the inngangsparti. Party. Yay, og så kan vi gå inn her. Her har vi nettopp fått en ny styrtegruppe, så det er litt ordentlig, og nye gardiner. Og så skal vi ha nytt spisebord og spisestoler. Spisestoler, jeg vet ikke om det er et ord, men ja, vi skal ha nye sånne møbler her. Og så er det da et lite sånn stressless hjørne. Og her ute er terrassen. So here you can see that. Der er Gaustatoppen, faktisk. Der har jeg vært mange, eller ikke mange ganger, jeg skal ikke skryte på meg det, men noen ganger har jeg også tatt heisen opp fra bunn, opp, i stedet for å gå rundt. Det er liksom ikke helt min greie. Så ja, terrassen er liksom til lenge bort der, og så sitter man på en måte her, og så er jo da dette her da, så det. Kult, der er peisen vår. Det er gøy da. Og så er det the kitchen. Og her har vi jo da oppvaskmaskinen da. Så er det om. Hvorfor er det så overexposed? Sånn stekeplate? Nei. Jo, er ikke det det? Så er det kjøleskap da. Veldig enkelt og greit altså. Ja da, fungerer det. Så da har vi vært her. Let's go to the bathroom. Det er et veldig kjedelig bad. Vi skal bytte ut alt det her. Skal byttes ut nå. Men sånn ser det ut. Hello, McFlurry. Dusj der, bastue der, oiletto der. Kan ta ned den da, så blir det litt mer høflig her. Ja, det er lagt opp sånn greier her, fordi vi skal ha et bad til. Som skal komme ut der, liksom. Vet du hva? Jeg vet ikke. Men så kommer et bad til, i hvert fall. Fordi det er jækla vanskelig. Hvis vi er liksom mine to søstre med deres kjærester, så blir de fire. Og så har vi broren min, ikke kjæreste foreløpig, tror jeg. Og meg, heller ikke kjæreste. Og mamma og pappa, da blir vi, ja, og bikkja da blir vi 8-9 stykker, ikke sant? Så det blir, nei. Jo, 8, jo, ja.
rundt deg. Matte, I don't know her anymore. Jo, og da ble det, da ble det litt stress med ett bad. Så da har vi lyst til å utvide med ett bad til. Kjempeinteressant for alle andre. Ja, nei, men i hvert fall her er badet veldig, veldig basic og helt greit. Og så er det da inn til moderen og faderen sin master bedroom. Her er det en sånn oppbevaringsbod til. Her er det bare litt div. Og her er deres seng og deres nattbordskuffer. Litt rann klesplag, nattbordskuff til, lampe, lampe og to speil. Her er jeg da. Hei, hei! Tulla. Og så er det ut der. Så det var det. Her er det alltid jækla kaldt på flisene, og det takler ikke jeg. Og så er det opp den trappa her, og hør nå hvor mye den trappa her knirker jeg får. Følg meg så feit hver gang jeg skal gå opp den. Hør nå. Åh, nå holdt jeg på å falle ned. Det hadde jo vært litt spennende. Men jo, sånn ser da trappa ut. Med litt i denne vinduet der da. Og så er det rommet til min bror. Sånn ser det ut. Mer plass til sånn klær og sånn under her. Og jeg har samme, ja, litt mer rotet her da, fordi her bor jeg nå. Broren min er jo ikke her. Ja, ikke drep meg. Vær så snill. Ja, så her er mitt rom. Veldig rotet. Jeg tror vi lokker den, ja. Og så er det da en liten bod til. Med litt klær og spill og sånne ting. Her ble jeg faktisk så sliten av å gå opp den trappa. Det er litt trist, faktisk. Men ja, that's that. Et speil til, hello. Og så er det the last room. Som er liksom sånn gjesterom, men litt sånn TV-stue. Ja, med en gammel TV som vi skal bytte ut, og sofa skal vi bytte ut. Så skal vi få et bord der, fordi det bordet som sto her før, er nå flyttet ned. Så det. Åh, det var egentlig veldig fint lys. Oi, pff. Hei, hei. Hallo, sweet voice. Her skal vi ta noen selfies etterpå. Kult! Ja, så det var egentlig hytta mi. Her er det forresten en liten balkong. Balkong, 19. etasje. Åh, kan jeg fri om jeg faller? Her har jeg egentlig aldri stått før. Men her er den. Veldig overlært, altså. Så her har du det. Der er det sånn lite vann der nede. Nå er jo det is på, da, men ja. Så er det jo da terrassen der nede med bålpanne og sånn, det er veldig hyggelig. I love bålpanne. Og jacuzzi der, og sittegruppe og sånne ting der. Og gress på taket, det har jeg aldri skjønt hvorfor man har, men det er jo da altså en greie. Yay! Så det var hytta mi, var ikke det her en litt sånn gøy versjon? Og jeg kom på at jeg burde egentlig bare hatt det her i vlogmes. Ja, nei, men da ble det ikke det. Hallo! Vær så... Nei, gud, nå kom det en bie inn her. Eller veps, eller... Kom deg ut igjen! Kom deg ut igjen, ut med deg! Herregud, dramatisk stemning. I hvert fall, jeg håper dere likte denne videoen her, at det var en litt sånn kreativ måte å gjøre det på. Jeg vet egentlig ikke om det er noen andre som har gjort det, men det er helt sikkert noen. Så creds til de som fant opp det. Jeg skal ikke ta cred for denne ideen her hvis det er noen andre som har gjort det, men jeg har i hvert fall ikke sett noen, tror jeg. Det kan hende det også, men jeg tror ikke det. I hvert fall, håper jeg dere får en nydelig dag videre. Lik videoen hvis du er en knupp. Kommenter noe hyggelig, så blir jeg veldig... Veldig glad, så snakkes vi in my next video. Okay. Bye, guys.